har vi kjørt noen dager. Vi åpner jo førre lørdag i litt dårlig vær, men veldig bra skiføre. Vi har en temperatur på en mellom 3 og 6 grader. Skulle gjerne hatt det litt kaldere med hensyn til produksjon. Vi må nok ha de døgnene vi har fram til helgen før vi ser om vi klarer å åpne en bakke til. Og da er det løype 62 på turistsenteret som vi jobber intenst med å få til. Ifra midt i lia, eller bærkjørn som vi kaller det, så har vi fått ca. 35 cm med nattursnø. Og den har vi vært opp med trøkkemaskiner og kjørt med, så vi har fått en veldig bra sule oppi der. Og slik det ser ut nå, om ikke været skulle slå seg helt brant, så klarer vi faktisk å få åpne hesten og kanskje over til Fageråsen allerede skinhelgen den 17. og 18. i denne måneden her. Og det er jo rekordtidlig om vi skulle klare å få med oss Fageråsen så tidlig. Det er været som bestemmer alt, og det er ustabilt om dagen, selv om vi har kaldgrader nå, så prognosen er at det skulle ha vært kaldere. Men også er det spått litt mildere over helgen, så da får vi bare se hvor mildt det blir. Men vi håper så klart at det skal holde seg på minus, og godt ned på minus, slik at vi får produsert mye snø før jul.